Hei, velkommen til Bresseblitt Hagekras. Du ser på meg trollmannhatten, ikke sant? Men, hei, jeg ikke trollmann, jeg heks. Og hekser, de jo kjent for å skape frykt og avsky og sånt noe, ikke sant? Ja, kanskje ikke denne gangen, for i Discworld så heksene der for å hjelpe deg. Hvis du har feber, eller grisen din syk eller noe, så kan du spørre en heks om hjelp. Og det jo forstått greit. Men, spillet ikke så lett som du skulle tro. Det et slags samarbeidsspill, men ikke helt allikevel, fordi hvis det blir så mye trøbbel, eller alvorlig kommer på besøk, så blir det tap på spillet for alle sammen. Men du må klare å komme deg helt i mål, og så må du mest poeng til slutt. Så det et slags samarbeidsspill, men ikke helt. Men vi sjekker ut The Witches Discworld av designer Martin Wallace. Ja, jeg skal beskytte alt det du ser her. Det min lille bygd, så jeg må hjelpe de som kan. Jeg har jo muligheten til det. Jeg har kjennskap til medisiner, jeg kan litt tryllekunst og sånt, så hvorfor skal jeg ikke hjelpe de her da? Jeg har ikke noen gang det på å ha det for meg selv, har jeg vel? Og du, følg med til slutten av videoen, for jeg blir nemlig konkurransetid. Hei! Ja, jeg må jo da forsøke å redde befolkningen for sykdommer og grisesykdommer og andre ting. Det er jo det hekser jeg får. Så i spillet The Witches, som ser sånn ut. Så skal du altså gjennom hele Lanker, som det heter, og prøve å redde folk med sine problemer, eller hjelpe dem med sine problemer. Her har du et enkelt feber, det er jo kjempeenkelt å kurere det, eller en syk kris, det er også veldig enkelt å fikse. Eller verre så har du alvene som kommer og ødelegger alt, fordi alvene og heksene er ikke gode venner. Spillet er veldig fint å se på. Det er veldig gjennomført. Kortene passer veldig godt med brettet. Og navnene, ja, det er fra bokserien da. Du har jo også navn som The Long Man, som kanskje ikke skal vurderes for nøye da. Spillet mitt kommer med disse her figurene her da. I det vanlige spillet så har du sånn heksehatter i tre i stedet for, men jeg har da den deluxe-utgaven som har metallfigurer, og har malt det også. Og litt større kart enn det du får i den vanlige utgaven. Så ser jeg her da, på min tur kan jeg dra dit, prøve å hjelpe dem med feber. Ok, tiltrening, sånn, og så kan jeg spille kort, eller stikke av nå. Men jeg ser da, jeg har allerede mer enn 7, så det er greit nok, så triller 2 til. Bare for å se om jeg får sånne her heksen og køber, det gjorde jeg ikke. Så dette er kjempegreit, jeg klarte å hjelpe den jenta her med feberen sin, og så er min tur over. Hei, jeg bare snikker meg litt her for å si kodeordet for konkurransen. Trondheim. Ja, Trondheim. Etter hvert som du løser disse oppgavene da, så kan du få flere og flere kort på hånd. Eller du kan få bonus på neste eller fremtidige utfordringer da. Så her er det fint å få en ny kort på hånd, og her er det fint for å gjøre det enklere å løse oppgaven uten kort. Så, hva du gjør, det er egentlig opp til det, eller du har det kartet her å navigere deg på. Det som er helt kult da, du kan samle sånne her Cackle Tokens, som heter. Og de kan gi minuspoeng i slutten av spillet, og de gir også en telling i din ulempe. Hvis du har mange av disse her, hvis det er likt poengstilling. Så hvis du har lyst til å bli kvittet med sånne Cackle Tokens, så kan du gå til en annen heks, og så har du te. Da blir du kvittet med helt 4 stykker i seg. Og du må ha te hvis du møter andre hekser. Som du ser, så spiller det veldig enkelt. Det er absolutt ikke komplisert i det hele tatt. Du flytter brikken, triller terning, og så ser du hvordan den går. Og etter hvert som du løser de lette oppgavene, så har du lettere for å løse de vanskelige oppgavene, for du har flere kort på hånd som hjelper deg til å løse oppgaver, eller du har større bonusbrikker som hjelper deg til å løse oppgaver. Så skikkelig, skikkelig enkelt spill. Men hver runde så kommer det nye brikker herfra, og spillet varer så mange runder, og det er avhengig av hvor mange spiller det er sånt nå. Når du skal ha ut sånne nye brikker, så trekker du bare et kort. Så ser vi hvor det handler, Black Glass. Da må vi lete på hele kartet her og finne Black Glass, som er her oppe. Og der ligger allerede en sånn ekstra markør oppå. Hvis det ikke hadde gjort sånn, så hadde det kommet en markør opp der. Så spillet kan faktisk bli ferdig hvis det er tomt for disse, og vi trenger enda flere. Da taper alle sammen. Alternativt så vil spillet være ferdig når den er tom her. Og den siste måten å bli ferdig på, det er hvis det kommer 3 alvebrikker på brettet som du ikke klarer å fjerne. Så du sammenlignet det her med Discworld Ankh-Morpork, som også er fra Martin Wallace, han som har designet dette spillet. Dette spillet her, det er så utrolig mye enklere. Det er nesten sånn litt rart at han har klart å designe et sånt spill som nesten er trill og flytt. Bare at du flytter og så triller du i denne kvelden. Og det som er enda rarere, det er at regelheftet i The Witches er mer komplisert enn det det er i Ankh-Morpork, og Ankh-Morpork er et mye dypere spill, så jeg skjønner ikke helt hvordan han klarte å få det til, men sånn er det i hvert fall.
Reglene de tar fort gjennom, det litt, det mye tekst I forhold til hva du egentlig får ut av teksten, synes jeg. Så du har det også, men når du først lærer å spille og lærer å komme I gang, så det kjempeenkelt. Du kan lære dette her til hvem som helst, egentlig. Du kan spille samarbeidsspill. Fullstendig samarbeidsspill. Det ganske vanskelig. Du gjør noen små endringer, og så må du sørge for at det aldri kommer så mange brikker ut på brettet, og at I slutten av spillet så det bare fire eller færre sånn vanskelige brikker igjen, tror jeg. Så vinner du. Hvis ikke, så taper du som et lag. Så det det aspektet da. Men som sånn konkurransespill så det litt, kanskje litt for basic. Ja, du kan spille det med familien, du kan spille det med unge, og ja, du kan ha det gøy. Det kan du. Men hvis jeg skal velge Discworld Ankh-Morpork og Discworld The Witches, så Ankh-Morpork definitivt det valget jeg har tatt. The Witches ja, det litt for enkelt. Litt for enkelt kanskje, men det synes jeg koselig spill. Det, du trenger ikke å tenke så mye, og du kan snakke mens du spiller, og ja, det lett å ta en runde til etterpå. Så, ja, det vet jeg ikke. Du får nesten se selv om du skal prøve det her, men jeg kjøper det, mener jeg. Men hvis du skal prøve det, så ja, go for it. Ja, som skjønt, så det konkurranse på gang. Og du kan da vinne The Witches. Ikke den deluxe-utgaven som har, men den vanlige utgaven som du får I butikken. Forskjellen litt mindre brett, og ikke disse metallfigurerne som litt stilige også. Her bare sånne små hatter I stedet for. Men det et kjekt spill, det lett å lære, og det veldig fint å få det gratis, det ikke vel? Så, for å vinne, så må du først svare på det spørsmålet, og har, hva har jeg sagt I løpet av videoen min? Altså stikkord. Dette ordet har sagt, som du må skrive I, som svar I konkurransen. I tillegg så kan du få bonuspoeng ved å dele konkurransen med andre, eller like brettspillmottakere på Facebook og andre måter. Så, The Witches kan du da vinne. Hvis du da deltar selvfølgelig, så lykke til!